Prosjektet startet i 2014, og vi hadde den første turen ned til Korea. Og vi så og fikk se dette nye systemet. Vi kjørte en vintertest i 2016, der vi testet 4 kandidater. Og den koreanske kandidaten var den som tilfredsstilte de norske brukerkravene best. Vi signerte kontrakt 20. desember 2017, og vi fikk de første vognene vist på Rena 4. desember 2019, altså mindre enn 2 år etter at vi skrev kontrakt. Så vi står her nå i januar med de 3 første vognene, der vi driver en site acceptance test for å teste at vognene passer inn i det norske systemet i hæren, sammen med ildledning, ammunisjon og våpensystem. Kvaliteten i Korea viser seg å være veldig bra. Vi har ikke hatt noen problemer nå på site acceptance testen, og alle kravene var i utgangspunktet verifisert før vognene ble sendt fra Korea. Etter at vi er ferdig nå, så skal vi da overføre granater og drivladninger til K9, og vi kommer til å skyte 2-3 skuddserier som de skal skyte på i overkant av 15 sekunder. Litt forskjellene med det skytset vi har fått nå, kontra den gamle 109-en, er jo for det første at vi har nok en økt mobilitet i terrenget. Det er et langt mer robust belteverk, større motor. Vi har overdoblet motoreffekten. Det er også et lengre rør, så vi kan skyte lenger. Og sett opp mot systemet, så har vi jo nå også fått en ammoetterforsyningsvogn, som vil hjelpe å bidra på å øke stridsutholdenheten vår, og ildvolumen vi greier å levere.